Marlene Dietrich. Stilikon. Hollywood. 1930-tallet. Under andre verdenskrig sto hun på et lasteplan ved fronten. I nylonstrømpe og silkekjole. Og sang for de allierte soldatene. Mens bombene smalt i bakgrunnen. Så spilte hun på sag. Og så lå hun med alle de amerikanske generalene. Og Hemingway. Og kanskje Greta Garbo. I hvert fall Frank Sinatra. Og JFK. Men han lå jo med alle. Stardust falling from above. Det er sant.